Des remèdes? Yeah? Ok. Est-ce qu'elle peut vous recorder coucher? So, good morning. Jeg fikk ingen spørsmål om kurset, så alle har forstått alt. Ingen spørsmål om lagerstyring, ingenting. Nei. Hvem er... hvem så på videoen? En, to, tre, en del. Og ingen spørsmål. Alt blir forstått, alt perfekt. Ja, ok. Veldig fort. Forskjellige leger. Går greit for alle. Det er enkel ting. IOQ. Etabestilling til Rioda Point. Leger ledetid. Og ABC-analyse. Det blir det største point for i dag. Ok. Ja. Det skal gå direkt i den at dere stopp meg om dere jeg må forklare igjen en del ting, ok? Som sagt, alt på Imoldix, så dere trenger bare å si ifra hvis det en ting som var spesielt uklart. Det forstått, det to forskjellige typer av etterspørsel. Uavhengig og avhengig etterspørsel. En som kommer fra kunde, og som etterspørsel som intern etterspørsel. Ok. Hvis dere stopper ikke meg, spør ingenting, jeg skal gå veldig fort. Ja, det litt interessant, synes jeg. Der vi beskrivelse av fem forskjellige typer av lager, transitlager. Du må transportere en produkt fra A til O, typisk posten. Du sender en pakke med posten, han skal hente det. Lagre på sin egen lager, og videre sendt litt senere. Ok? Det en veldig enkelt sykkel. Typ. Sykluslager. Hvis du går, tenker på en reserve, for eksempel, du kjøpte blyant, du skal kjøpe fem pakker, bruk de fem, kjøpt igjen, bruk de fem, og så videre. Så det en typisk syklus. Sikkerhetslager, vi skal snakke mye om det. Ok, som nemlig en sikkerhetslager, det en lager for å tilfelle noen uvent skjer. Forventningslager, ok, du produserer regneklær som mest brukt i øst, og derfor du produserer lager i sommer og selg i øst. Veldig enkel sak, og vi har frikoblingslager, da har vi en eksempel. Ok, så den første A produserer 90 per hour, per timer, og den andre 100 per timer. Og selvfølgelig vi skal ha en del problem, men vi kan legge en lager mellom de to. Ok, slik at de kan produsere 100% på hver side. Go right? Ja, nei? Ja. Ok, selvfølgelig det kostnad å ha en lager. Forsikring, skatt, aviser, kapital, kostnader. Den største del av kapital, kostnader, faktisk. Ok. I kurant også. Kostnader og ikke en lager. Veldig enkel ting. Dårlig kundeservice. Og vi må bestille produsere for mye. For ofte. Ok. Idéen av den første time, det bare å forklare ting som blir ikke forstått med videoen, ikke sant? Så jeg skal veldig fort, som sagt. IOQ. Hvem har et problem med IOQ? Q, ja. Er det klart for alle? Nei. Ok, så jeg skal ta litt tid for å forklare det igjen.
Nordutang pour un lager, tu as tout sort of kusnad. Then first there are other kusnad, and then under are lager holds kusnader. Ok, vis du mot bestil tenuka, du mot bestem meledelse first, du mot tati foro velge vilken produit du villa, vilken leverander, du mot bestil ting, so detalit tid, de aret kusnad. Ok, vis du a betalt treindro kroner per timer, o deta tu timer, da du a kusnad, plus transport, plus fracht, for example. So de kan koste, bare for example, et tu son kroner foro bestil, blyant, o vaso, vaso vil. Så so där är det första kostnad. Den andra är lager or kostnad. Vis du har lager, det betyder att du har köpt det. På en väldigt enkel måte, du har pengar som sover på hyllet av din lager. Så, är det point att det kostar det är en kapitalkostnad som är störst. Okej? Okay? Du kan tänka som en ranto. Så det är tout kostnad. Dessa formulen går grejt, eller? Okej. Vi ska... Vi ser att vi har en ordre kostnad som är S. Väldigt enkelt. Och vi har en etos special som vi skriver D för demand. På engelsk. Och vi bestilt per ordre störrelse Q. Det menar att vi ska bestilla. Demand. Only demand. Del per Q. Vi ska bestilla 20 gånger. 200 gånger. 10 gånger. Okej. Okay? På varje gång vi bestilt. Vi har en kost S. Den går grejt? Ja, nej? Ja? Ja, tack. Okej, okay, så den är ordre. Ett på vi har... Ja, sorry. Lager all. Kostnader. Vis du tänk på en lager där du tid du bestilt du bestil ok där du Q och ett pot du bruk ou petit nul ou rien du bestil ou du bruk. Des serrures typiques sont un bon compte. Du faux d'une lune, du bruit que des lune, bruit que des lune, bruit que des. Ok? Au vis du tas, il y a un snit. Ok? Du cas point de moteur, flûte d'endel d'ar. Ok? Ou vi kan a en constant lager somar Q del per tout. Ok? Il y a vel de yinopsnit for an trekante. Ou se fulgeli vi ar en kusnad. Po, ou da lager hold kusnad. Klar for di tout... För autre kostnad och lägger old kostnad. Ja. Ok. Så so, där är du formulen. Förstod varför vi kan ta bort inköp kostnader? Produktion kostnader? Ja, nej. På en enkel måte, vi må producera uansett. Vis du mot à 200 cycles, vous pouvez me dire 200 cycles, il m'en a 17, vis mot à 2. 17 nos du bestilt, vous donnez du bestilt, vous allez le produire et d'être sur des vies constantes. Ok, soda a du curve.
holding cost, lager hold kostnad og andre kostnad. Okay? Veldig enkelt å forstå. Mer større enn er bestilling, mer du bestilt, mindre de koster. Veldig enkelt å forstå. Og på andre måte, hvis andre størrelse øker, derfor du skal ha mer på lager, og lager kostnad øker. Ok? Og et le point av den figure at vi har minimal total cost når lager hold kostnader og andre kostnader er lik. Ok? IOQ. Da er det en demonstrasjon. Bare derivasjon. Hvem er en problem med derivasjon? Der. Ok. Vi skal gjøre det igjen da. Litt tips for de som er litt som føler ikke så bra med matematikk. Du har en kurs fra Per Christian med eller den biten som han tar 20 av timer for å forklare den biten. Så det er kanskje lurt at dere kikker på. Hvis du går på videoen i Moldix, nede, du har to links til Per Christian sin video om matematikk, hvor han forklarer det på en skikkelig måte. On t'a 20 minutes pour faire des livres. So. Ok, så der har vi formula fra total cost på engelsk med ordre størrelse. Hva vil etter? Det er den beste ordre størrelse, den som er som minimiserer total kostnad. Ok? Så for å finne ut det, vi deriverer total cost per Q. Og vi prøver å finne når det er null. Går det greit? Eller hvem forstår ikke den der? 1, ok. 2, 3, ok. Vi kan kanskje snakke litt etterpå, fordi det blir mye jobb for meg å forklare igjen for alle. Ok. Derivasjon. Da det er veldig enkelt, når du deriverer en lineær funksjon som der, du bare ser på koeffisient. Ja. Går det greit der, eller? For å gå fra der til der. Ok, de som vet ikke om de som kjenner ikke derivasjon. Ja, nei. Ok. En del per Q, du kan skrive oss Q minus N. Og derivasjon fungerer at den går foran. Typisk formula, det er bare matematikk. Jeg skal ikke bruke så mye tid. Det beste at du kan gjøre, det er å se på Per Christian sin kurs på matematikk. Det er litt... Det er litt dumme som er det.
OK. So, vi prévoit nul. De va den minimiser. So, vi kan flytte Q fra der til der. Vi kan multiplier gange Q. OK. Da vi te taborte den. Og vi har det. Så vi kan si at ordre kostnader er lik til legger ordre kostnader når vi bruker U et Q. Vi det er akkurat det. Den där, OK. OK, och du kan finna ut detta på formula. Ta det enkelt, bara lär IOQ-formulen, den sista. OK, det är la derivation. Visst du förstår att derivation det blir ingen ikon problem på exam eller på uppgave. Lite ting som vi har antar med IOQ. Vi jobbar med continuity. OK. Så vi har en konstant etterspørsel. Och vi har ingen... vi jobbar inte med dag 1, dag 2, dag 3, dag 4. Första ting. Vi antar att etterspørsel är känt. OK. Som det är fail. Och konstant. Vi antar att l'identité est constante, entreprise est constante, och så vidare. Så det är ganska stor, det är en väldigt teorisk modeller, men det är väldigt brukligt, för att vi lär mycket på grundläggande principer av legastering. Okay? Den principen är som via ordre, större, ordre kostnad, vi må bäst till per störelse. Och vi kan finna ut den bästa ordre störelse i förhållande till lägre kostnad till den där. Lägre ordre kostnad må vara lik till ordre kostnad så att vi har den billigaste total kost. OK. L'identité. Väldigt klart. Du behöver till nuka detta en delta för att det kommer. Ja. Du går på Amazon, köper en ting och detta tre, fyra dagar för att du får hem. Akkurat samma ting. I är det plats. Så, där har vi en typisk IOQ. OK. Så, du har beställt. Du ser IOQ som går upp. Och därför är det på du brukar det. Och självföljande, visst du vet att lager blir tomt, du ska miska tappesalg, inte sant? Så du må beställa lite tillägg så att du passar på ledetid. Klart? Ja, nej? Ja, ah, det är en enkel ting. Så väldigt enkel idé. Vi må beställa vi bestilt vi har så vi heter en bestillingspunkt. Idén är att vi må en vis vi har mindre än reorder point på lager, vi må bestilt igen. För det vi har inte nog för att passa på ledetid. En till intill visar att vi antar att vi känt och vi har en känt och konstant ett speciellt. Det är inte vad som sker i praxis. Så vi tränger att ha en säkert lager. Vis det är stor variation i ett speciell, vi må ha nog i lager uansett. OK. Så där är det för ledetid och reorder point. Så vi har en reorder point. Det menar att vi har regne hur mycket ett speciell blir det på ledetid. Och
vi legin en sikkert lager i tillegg, slik at vi uansett nok på lager i det tiden. Ok? Så da vi litt informasjon. Reorder point, safety stock. Ok? Normal fordeling, har du forstått eller ikke? Det var et spørsmål. Har dere forstått normal fordeling? Ja, nei? Ok. Tenk at vi et spørsmål som gjennomsnittlig 20 per dag. Ok? Men selvfølgelig vi en variasjon. Og vi bruker vanligvis en teorisk fordeling som heter normal fordeling. Vi skal prøve å se på en eksempel. En måte det også at, ja, vanligvis vi rundt gjennomsnitt, rundt 20, men det kan skje at av og til vi litt mer eller litt mindre etter spørsmål. Ok? Typisk eksempel, øyde. I Norge det 101 meter 80 centimètres, par exemple, bare un exemple. Ou c'est le fait que les meneurs ont visé à nous en Igata, on dit rund 180 centimètres. Mais du coup, il y a un folk sommeil, c'est un minerai, un folk sommeil, un grand store. Ok, c'est le meaning of a normal fordeling. So, il y a tous les paramètres de normal fordeling. Den første, gjennomsnitt, der, og etterpå vi standardavik som beskriver hvor bred normal fordeling. Ok? Det en sigma. Så på oppe du to forskjellige standardavik som heter sigma og to forskjellige gjennomsnitt. Ok? Så med gjennomsnitt vi flyttet Q fra 0 til 2. Ok? Og med forskjellen mellom sigma 2 og sigma 1, standardavik lik til 1 eller 2, vi en kurve som bredere. Ok? Kurve blå og kurve, den blå kurve og den røde kurve. Så, tilbake der. Så vi på en teorisk måte, fordi det enklere, vi for meg, minst, vi beskriver etter spørsmål, ok, som en normal fordeling. Mener at vi tue gjennomsnittlig, og vi kan ha litt variasjon rundt den gjennomsnitt. Og ideen at vi må, hvis det det null, hvis vi legger 20, vi alle etter spørsmål som der, det blir ikke noe problem, fordi vi nok på lagere for alle etter spørsmål som der. Men vår spørsmål hva som skjer, hvis vi et spørsmål 35, for eksempel. Ok? Så vi må ha litt mer enn bare gjennomsnitt. Så vi tar en sikkerhetslager i forhold til bredd av normal fordeling. Ok? Og
som vi, vi bruk, hele point av normal fordeling, det at vi kjenner sikkerhetsfaktor som oppe. Så vi sier, ok, jeg bruker min historiske data av et spørsmål. Fra det, jeg regner en normal fordeling med de to parametre, gjennomsnitt 20, for eksempel, og standardavvik 5, for eksempel. Jeg kan, derfor har jeg en slik kurve, og jeg kan si at, ja, jeg vil at i 95% at jeg skal ha en servicenivå av 95%, at mener at jeg taper selv bare i 5%. Og på grunn av alle teoriske matematikk som har underlying i normal fordeling, vi kan ha den secret factor. Og se at for å gå der, du må gå opp til 35, for eksempel. Ok? Forstått point med normal fordeling? Det er bare en teorisk matematikk, slik at vi kan regne akkurat secret factor i forhold til un service niveau. Det er hele point. Ok? Vi skal... Jeg tror at hvis på slutten av timen dere kan komme og si meg hvilken størrelse dere er. Og vi skal se en eksempel av... en praktisk eksempel av normal fordeling. Typisk. Ok? Formula Alnaid, det... Jeg skal ikke forklare, bare lære det. Ok? Hvis du vil vite det, se på statistik kurs. Ok? Det er ikke så vanskelig å forstå, men jeg skal ikke ta halv timer for å beskrive hvordan fungerer en normal fordeling. Så... Ja, vi skal se, vi skal gjøre øvelse om det, så det går greit. Ok. Er det noen som kan forklare med det? Det er veldig enkelt, synes jeg, så det kan kanskje forklare. Hva er team-based inventory model? Ok. Opp til nå, vi så at det var en... vi har regnet en reorder point. Mener at vi ser via en spørsmål, via en ledetid, og vi har via en minimal lager, og hver gang vi går ned til den minimal, vi må bestille igjen. Okay? Så vi mener at vi må ha en constant overvacking over, av lageret. Vi må vite hvor mye det er på lageret hver dag eller tiden. Men hvis vi antar at vi har en konstant etter spørsmål, og hvis vi bestiller hele tiden samme antall, vi skal bestille hver uke, ikke sant? Ok. Du bestiller Q. Der. Og du brukte Q, for å si det er 20. Og du bestiller, du brukte LQ, derfor dette, med en spørsmål av 5, dette 4 dager. 4 dager. Du bestiller, samme ting, du bestiller Q, med et spørsmål av 5 per dag, da har du tomt i 4 dager. Og så videre. Ok? Veldig enkelt å forstå. Så du kan si, ok, i stedet å vite hvor mye jeg har på lager hver dag, jeg kan sjekke hver 4 dager hvor mye jeg har. Og jeg bestiller opp til å gå på Q. Hver gang. Uansett hvor mye jeg har på lager. Ok? Det er veldig... det er en veldig enkel ting, så det er veldig bra for små bedrifter.
Fordi du sed il dit s'en passe pour la gueule. 20 mandag, du bustil, schlika dual, n pour la gueule. Bustiling, 20 mandag. So du com pour din la gueule, du tal, hein. C'est ok, il moi. Il va être que tu screw, tu tues un screw, il y en a pas le femten tusen, il bustil femtusen vers mandag. Oui, chaque femmandag. So de al mieux minre abide. Ou des avels des éclairés, ou des fingers, vont les vis pour des motes, ils se mobilisent driften. So vis du, par exemple, vis du go pour un mat boutiquen, ou dis c'est ah ya, il est vilain, mail ou il va tiquer, ou dis ça, dis atumt, ou du spurt, il selger, non ce qu'il du faux, ah, il est bustil pour touche dag, ou il est faux pour mandag. Vont les vis des un typique thing, il est un mat boutique. Ok. Adere forstur ideen av ABC produkter. ABC analyse. Ja, nei. Vær så snill. Ja eller nei? Det går greit for ABC analyse? Kan jeg ikke forstå som jeg føler ikke så bra med ABC analyse? Må jeg forklare igjen, eller går det bra? Det går greit for alle? Ok. Så det vanlig prinsipp, vanlig idé at vi har en Pareto-distribusjon, du kjøpt hele tiden samme ting. Ok? Derfor du bruker mye penger på samme item. Så hva vi heter klasse av produkt, vanligvis det 20% av de produkter, og det lik til 80% av hele kostnader. Så for disse vi må en veldetekt kontroll. Og på for eksempel C-item, det 60% av det 60% av hele produkter, og det bare 5% av hele kostnader. Så det ingen point for, når du styrer en lager, det ingen point for deg, og bruk for mye tid på de klasse C-produkter, fordi uansett, det veldig få penger. Ok? Så det veldig bra for deg som vil styre en lager. For eksempel, du har en lager med 100 forskjellige produkter på lageret. Og hvis du fokus på bare 20, du har allerede 80% av alle kostnader av din lager. Det skikkelig bra, nei. Så det mener at du kan fokusere på en veldig lille del av produkter, og ha uansett en god kontroll på hele verdi av din lager. Det le point. Ja, vi skal prøve å regne en sånn. Ja, Pareto Love eller Pareto Distribution, det en typisk distribusjon i selget. Det er veldig, veldig vanlig ting. Så det første point at å forstå at 20% av de artiklene står for 80% av alle kostnader av en lager. Ja, så vi skal gjøre oppgave 3, 4, 5, 6 litt etterpå, så. Ja, vi har litt gikk litt fort. Hvem gjorde øvelse? Disse oppgaver. Det noen som har gjort det? Som har prøvd det? 1, 2. 2? 3? Juhu, 3. Ok. De andre har ikke prøvd det? Nei. Ok, vi tar på oss da.